I Dagsavisen 21. april i dette året ser vi igjen et eksempel på at rusmiddelavhengige blir diskriminert i helsevesenet vårt. Legevakten i Oslo opplever at Oslo Universitetssykehus Ullevål avviser psykotiske personer som også er rusmiddelavhengige, med begrunnelsen av at tvang ikke er hjemlet i lov om psykisk helsevern når det er rusmiddelet som har forårsaket dette. Er statsråden enig i en sånn praksis strider mot loven, og hva vil statsråden gjøre for at denne praksisen opphører både der og eventuelt andre steder? Statsråden Strøm-Eriksen. Ser vi litt tilbake i tid, vet vi at mange rusmiddelavhengige ikke fikk hjelp for sine psykiske lidelser når de var i rusbehandling. Samtidig var det mange med psykiske lidelser som hadde rusproblemer i tillegg, og som ikke fikk hjelp i det psykiske helsevesenet for sine rusproblemer. Siden rusreformen i 2004 har tjenestene for rusmiddelavhengige utviklet seg betydelig. Kompetansen og bemanningen, særlig innen psykologi og psykiatri, er styrket, og man er i langt større grad blitt klar over sammenhengen mellom rusmiddelavhengighet og psykiske lidelser. På grunnlag av representanten Høie sitt spørsmål har jeg bedt Helse Sør-Øst om en redegjørelse. Det er Oslo Universitetssykehus ved Klinikk for psykisk helse og rus og avhengighetsbehandling som har ansvaret for å tilby tjenester på de to fagområdene. Denne organiseringen vurderes av Helse Sør-Øst som faglig og juridisk riktig og til pasientenes beste. Jeg er orientert om at Oslo legevakt har bedt professor Aslak Syse om en juridisk betenkning om hvorvidt akuttpsykiatrisk avdeling Kirkeveien ved Ullevål praktiserer lovverket i tråd med lovens intensjon i denne saken. Etter professor Syses vurdering er ikke sykehusets praksis i strid med lovverket. Samtidig understreker Syse at ruspasienter skal ivaretas på lik linje med andre pasienter, det vil si mottas som øyeblikkelig hjelp når det er nødvendig, eventuelt avgiftes. Deretter vurderes videre løp og eventuelt bruk av tvang hjemlet i regelverket. Helse Sør-Øst mener at praksis ved Oslo Universitetssykehus er i overensstemmelse med lov om pasientrettigheter og om lov om psykisk helsevern. Vurderingen støttes av professor Syse. Samtidig understreker Helse Sør-Øst at ingen rusmiddelavhengige skal bli kasteballer mellom tjenestene, men sikres et godt og forsvarlig tilbud etter en helhetsvurdering av den enkeltes behov. I årets oppdragsdokument til de regionale helseforetakene har jeg bedt om følgende, sitat: «Rusmiddelproblem hos pasienter som blir henvist til psykisk helsevern skal undersøkes, og det skal iverksettes tiltak for å sikre at disse pasientene får et helhetlig behandlingstilbud for sin rusmiddelavhengighet.» Sitat slutt. Tilsvarende gjelder for rusmiddelavhengige som henvises til rusbehandling. Det skal vurderes for eventuelle behov for behandling for psykiske lidelser. Jeg forutsetter at dette følges opp av de regionale helseforetakene, og jeg vil følge dette videre nøye opp. Bent Høie, vær så god. Nå var mitt spørsmål til helseministeren ikke hverken hva Helse Sør-Øst eller professor Syse mener om Oslo Universitetssykehus avdeling Ullevåls praksis, men hva helseministeren og Helsedepartementet mener om den praksisen. Den praksisen mener jeg er i strid både med Verdens helseorganisasjon sine anbefalinger, det som var intensjonen i loven når disse pasientene fikk pasientrettigheter på lik linje med andre pasienter, og den er også i strid med blant annet Høyesterett sin praksis. Så det hadde vært interessant å høre hva helseministeren mener om en praksis der personer som er ruset og psykotiske blir avvist ved Ullevål sykehus med henvisning til at de da skal avruses først. Innenfor avrusning er det ikke hjemmel for bruk av tvang. De har heller ikke kompetanse til å håndtere personer som er psykotiske, men Oslo Universitetssykehus avdeling Ullevål har kompetanse til avrusning. Er det også helseministerens syn at denne praksisen er i tråd med loven? Statsråd Strøm-Eriksen. Med all respekt, jeg prøvde virkelig å svare på det spørsmålet som var stilt av Bent Høie. Han spurte blant annet om at jeg er enig i at en slik praksis strider mot loven, og derfor var det jeg også redegjorde for det. Det som jeg har sagt, det er helt klart at en pasient skal ikke avvises, skal heller vises videre i helsevesenet.
Det har vært et problem hvis pasienter som kommer inn til akutt psykiatrisk behandling for ruset. Men da skal de vises videre i systemet. For eksempel på Oslo universitetssykehus så har man jo en rusakutt, og hvis det var et spesielt tilfelle dette dreide seg om, så det klart at da burde man ha henvist de der, og så eventuelt fått de inn til psykiatrisk behandling etterpå. Bent Høie. President, jeg må da vise til statsrådens svar, der det ikke i noen sted i svaret var mulig å høre hva statsråden mente. Statsråden viste konsekvent til hva professor Syse mente og hva Helse Sør-Øst mente. Min intensjon med spørsmålet var for å vite hva statsråden og Helsedepartementet mener om denne saken. Når en viste at disse kan henvises videre til rusakutten, så må det da helseministeren sikkert selvfølgelig klar over at rusakutten har ikke hjemmel for å bruke tvang, og rusakutten har heller ikke kompetanse til å håndtere psykotiske personer. Det helseministerens oppfatning at psykotiske personer som påvirket av rusmidler kan avvises for behandling ved Ullevål universitetssykehus? Statsråd Strøm-Eriksen til siste svar. Jeg refererte også fra oppdragsdokumentet som jeg selv har skrevet under til de regionale helseforetakene, hvor jeg også sier veldig klart at pasienter som blir henvist til psykisk helsevern skal undersøkes, og det skal iverksettes tiltak. Det helt klart at en pasient som ruses og samtidig psykotisk skal vises videre i hjelpeapparatet dersom man ikke skal legge det inn i det psykiatriske øyeblikkelig. Det må være en vurdering som blir gjort, men at de må avruses muligens på forhånd, det jo en vurdering som må gjøres på stedet. Men det skal ikke være sånn at noen som trenger akutt hjelp, enten de psykisk syk eller har et stort rusproblem, så kommer de inn under pasientrettighetene, da skal de ha hjelp.